Hva med et program der poengene ble delt ut helt sånn vilkårlig? Hva om vi brukte sånne klosser? Så kunne folk bare stablet opp på hverandre sånn etter hvert. Hva om vi har to deltakere som står på hver sin lift, og så blir de heist til hver... Hva om de markerte poengene ved å bare slippe noe rett ned? Sånne Mozart-kuler eller et eller annet sånt? Det bra at de slipper noe, men kanskje de burde slippe LP-plater. Første LP-titel lyder Bridge Over Sveindag. A Troubled Water. Helt korrekt. Blond on Sveindag. Blond? Yes, sir. My Jamaican Sveindag. Enten er det man, eller så er det girl, eller... Det er ingen av delene, det er My Jamaican Guy. Poenget går til Ole Idole. Fantastisk poeng til deg, Ole. Riders on the... Riders on the Storm.